keep Nikolai and I keep wood green and I keep wood clean. The... Sjokoladetakmetall Jokotto Teperkele sier da den finske coachen Thomas. Communication is the key to success. Det det første tipset jeg kan holde deg til volleyball. Det var veldig bra jenter, veldig bra jenter. Må dere bare fortsette der og passe på nummer 14 og sånt. Så, 2-3 Kato. Ikke gang, vi har fortsatt et mysterium hvorfor den sier Kato. En pressesone som gjør sånn at de lokale pressene blir intervjuet først, og så kommer internasjonal presse deretter. Thomas, du har nå sett jenten din vinne tape. Her har dere bare ting å tape, og dere har bare ting å vinne. 2-1 sett mot et ustabilt russisk lag. Hvordan vil du oppsummere kampen? Altså, egentlig så svårt. Det går egentlig ganske bra. Det jobber jævlig godt. Men det var jævlig bra, og så møsbruk. Kastnes, da har vi endelig fått Man of the Norwegian match. Hvordan vil du oppsummere kampen? Kjensland, som spilte en veldig god kamp her, er en av de som klarte å hente inn det moralske løftet og serva inn veldig mange, mange serva. Hva tenkte du på stillingen 10-4? Jeg tenkte 10-4. Ja. Jeg så ikke på stillingen. Jeg følger ikke med på stillingen. Nei. Tips nummer 2 i volleyball. Ikke følg med på stillingen. Vi server 8 på rad. Ja. Hva tenkte du når dere liksom midtlig hentet inn boost? Ikke serve i nettet. Tips nummer 3. Ikke serve i nettet. Takk for i dag.